Velkommen til Familiekirkens YouTube-kanal. Og i dag så skal du få høre et budskap, en tale, en gudstjeneste. Men det blir på en litt annerledes måte. Det er langfredag i dag. Og langfredag er jo en dag som handler om Jesu lidelser. Og jeg har tenkt i dag at jeg skal reflektere litt rundt det. Jeg har lest gjennom igjen fortellingen om hva som skjedde på denne fredagen med Jesus. Og det står jo i alle de fire evangeliene står det om dette, og jeg har lest gjennom det og gjort meg noen tanker. Så derfor så vil jeg dele noen av disse refleksjonene med deg. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch. Grunnen til at jeg er ute i nattens mørke er jo at mye av denne dagen, langfredag, det skjedde da i mørket. Det var mørkt om natten når Jesus hadde sine kamper. Det var mørkt når han ble forrådt og tatt av jødene. Og faktisk så midt på dagen så kom det et mørke over hele landet. Så det var på mange måter en mørk dag. Jeg vil først si litt rundt dette med Jesu lidelser. Det er jo mye som han gikk igjennom. For det første så ble han forrådt av en av sine nære medarbeidere. Og ikke bare forrådt, men han ble forrådt med et kyss. For det andre så sviktet alle de andre medarbeiderne, eller disiplene som vi kaller det. Så når det røyna på, så stakk de av. Og Peter, han nekta på at han tilhørte Jesus, faktisk. Så de feiga ut, de svikta når det gjaldt som mest. Og så opplevde jo Jesus å bli anklaget, og han opplevde mye fysisk smerte denne dagen. Han opplevde å bli piska, han opplevde å bli slått. Og noe av det verste er jo da denne torturedødsmetoden, at han ble spikra og korsfesta. Men det var ikke bare fysiske plager, det var også psykiske og åndelige. Og vi kan lese i historien om Jesus at han opplevde faktisk at hans far forlot han. Han sa, min far, hvorfor har du forlatt meg? Og dette var også en smerte og en lidelse for Jesus. Nå var det ikke sånn at Gud, Faderen, forlot Jesus for noe han hadde gjort. Men det var fordi at han tok på seg det vi hadde gjort, at han måtte forlate ham. Når vi tenker på disse lidelsene Jesus led, at han faktisk som Guds sønn opplevde lidelse som vi mennesker kan oppleve på forskjellige måter. Både å bli forrådt, og det å bli sveket. Det å oppleve smerte, sykdom, vanskeligheter, og både psykisk og åndelig press. Alt dette opplevde Jesus. Og da skjønner vi at han har en sånn empati med oss, og han forstår oss så godt, og at han ikke bare forstår oss på en fjern måte, men han har selv opplevd alle lidelser og prøvelser som vi selv kan måtte gå gjennom. T'was grace that taught my heart to fear. Det som jeg har lyst til å snakke om er, hvorfor skjedde alt dette? Hva var grunnen til at Jesus led og til slutt døde på korset? Og grunnen er jo dette med menneskets problem med synd, med opprør, med egoisme. Alt som er ondt i verden er jo forårsaket av mennesker.
Og det er jo kanskje ikke så moderne å snakke om dette. Og ting kan, vi kan tenke at ting er litt relativt. Men samtidig som Gud er kjærlighet, så er også Gud rettferdig. Og jeg tror at vår rettferdighetssans kommer fra han. Og derfor så er det ikke bare å si at ja, men det er greit. Gjør galt, gjør ondt, vær egoistisk, utnytt andre, undertrykk andre, driv med vold. Det er greit, vi bare setter en strek over det. Fordi Gud er rettferdig, så måtte det gjøres opp. Men fordi han har kjærlighet, så sendte han sin sønn for å gjøre opp for oss. Amazing grace, how sweet the sound that saved us. Etter denne lange, tunge dagen, denne natten hvor Jesus ble forrådt, han ble anklaget, han ble torturert, han ble hånet, og når dagen kom, så kom det også et mørke over landet. Og disse timene hvor han hang der på korset i ulidelige smerter, så hadde det vært et utrolig, utrolig tøft døgn for Jesus. Og så skjer det rett før han dør, så roper han: det er fullbrakt. På engelsk, og i en engelsk bibel, så står det it is finished. Det betyr at det er gjort ferdig. Og hva er det egentlig som er gjort ferdig? Jo, det var akkurat det Jesus kom. Han kom for å frelse oss. Han kom for å tilgi oss vår synd. Han kom for å betale vår gjeld. Han kom for å oppfylle all rettferdighet. Og når han roper det er fullbrakt i det øyeblikket, så er det ikke noe mer som trengs å gjøres for at menneskeheten, og vi hver enkelt personlig, dersom vi tror på Jesus, så er alle våre synder tilgitt. Så er alle våre feiltrinn borte. Og målet med det er jo ikke bare å bli tillit og få en ny start uten på en måte en syndel. Men målet er jo at vi kan komme i relasjon med Gud, den mest rettferdige, den mest rene, den mest hellige, men også den mest kjærlige. Han kan vi få lov til å komme inn. Og i det Jesus roper det er fullbrakt, så skjer det noe i det tempelet som er i Jerusalem. Forhenget revner fra øverst til nederst. Det var altså et forheng som skilte det hellige fra det menneskelige, som skilte Gud fra mennesker. Og når det skjedde, og det, virkningen av det gjelder også i dag, så får vi tilgang til det hellige. Vi får tilgang til Guds hjerte. Og på samme måte så har Gud ved Jesus kommet inn i vår menneskelighet, kommet inn i vår jordnærhet, kommet inn i våre problemer og vil hjelpe oss. Langfredag er en lang og mørk dag. Langfredag er en dag til ettertanke. Langfredag er en dag til refleksjon. Langfredag er en dag for å minnes alle som lider, men også for å takke for at Jesus, han led for at vi skulle slippe. Han ga sitt liv for at vi skulle bli frelst. Så jeg håper at gjennom denne påska, denne dagen, at du kan bli enda mer glad i Jesus, enda mer takknemlig for det han har gjort. Og at du kan få lov til å tro at det som han har gjort, det gjelder deg, og det gjelder meg. Og denne troen, det er jo ikke noe som på en måte er en prestasjon for oss. For det handler jo ikke så mye om min tro, men det handler om hvem min tro er rettet mot.
så bare den ørlille troen, den ørlille bønnen, det sukket, det ropet til Gud, det er nok. Og jeg har lyst til at vi skal be denne bønnen, der vi tar imot og takker Jesus for at han ga sitt liv for oss. Takker deg, Jesus, for denne langfredagen, så led du for min skyld. Takk, Jesus, for at du gikk gjennom alt dette, for at jeg skulle være tilgitt. Takker deg for at du mistet din relasjon med din far et øyeblikk, for at jeg skulle få lov til å få denne nære relasjonen med Gud som far, som pappa. Og nå ber jeg deg, Jesus, at du er med alle som lider i dag, gjennom sykdom, gjennom ulike plager, gjennom forskjellige ting man kan være bundet av. Og så takker jeg deg, Jesus, for at du var ikke en som bare dømmer og tråkker folk ned. Nei, ikke det hele tatt. Men du bøyde deg ned til den laveste. Og du led den samme smerten for å løfte oss opp og redde oss. Jeg takker deg, Jesus, for din velsignelse. Til slutt så vil jeg ønske deg Guds velsignelse. Må Gud, vår fars kjærlighet, Jesu Kristi nåde og den hellige hans samfunn og nærvær være med deg. Amen. Du elsker